Forslag til ny kristendomsundervisning i skolen er nå tema i Holmgang. Da sier vi nok en gang velkommen til Holmgang. I dag er det faktisk Holmgang-sending nummer 100. Og det er jo en liten milepæl som vi her i Holmgang-redaksjonen er litt stolte av. Men framfor alt så er vi glad for alle dere hjemme som har følt oss trufast fra gang til gang. Temaet vårt i kveld, det er det nye kristendomsfaget i skolen. Og spesielt humanetikerne er fortvilet og sjokkerte etter at det ikke lenger skal behøve til livssynsundervisning for de elevene som ikke ønsker undervisning i kristendom. Og slik ble dette forslaget presentert på TV-nyhetene i forrige vek. Utdanningsminister Gudmund Hernes takket i dag utvalget som overleverte ham sitt forslag til et nytt og utvidet kristendomsfag. Utvalget har laget en innstilling som går vekk fra oppsplittingen i forbindelse med kristendomsfaget i skolen. Elever fra forskjellige trossamfunn skal nå kunne ha livssynsundervisning sammen. Det nye faget skal i tillegg til kristendom inneholde stoff om andre religioner, etikk og filosofi. Vi ser på oss en veldig spennende klasserom. Der vi før måtte reise utenlands for å krysse grensene, så krysser vi jo i dag grensene i egne klasserom. Og vi ser muslimer, humanetikere og elever fra kristne hjem sammen i en spennende undervisning der de skal få utvikle sin egen identitet og bli trygg på den. Og der de også skal få bli trent opp i dialog, sånn at de skal se rikdommen i forskjellene. Og det er jo et hovedpoeng med dette. Ja, det høres jo fint ut, men har altså skapt debatt. Og Lars Gunnar Lingås, hvorfor reagerer du på dette forslaget? Ja, jeg sitter her og føler meg omtrent som den lille gutten i H.C. Andersens eventyr om keiserens nye klær. Her har keiseren Gudmund Hernes skaffet seg håndverkere av alle slag og fått sydd sammen et produkt. Og jeg må dessverre si at fremtrer et nakent, rent kristendomsfag. Det er ingen ny drakt. Det er det gamle faget, kristendomsfaget, som bare har fått en betimelig og tiltrengt fornyelse. Og det er ikke vi fornøyd med, fordi vi hadde håpet at dette utvalget skulle komme fram til et fellesfag. Og det har det ikke gjort. Dette kan ikke, det du hørte nå utvalgets leder beskriver faget her, er ikke det akkurat det de ønsker da, at man på tvers av grenser skal vise forståelse jo. Og... Men poenget er at dette er altså et fag som for det første heter kristendomsfag, og for det annet så er det basert på den evangelisk-lutherske kristne lære, og det blir en diskriminering av de som ikke tilhører denne lære. Vil du si at dette faget betyr tvang til kristendomsundervisning? Ja, jeg vil si det så sterkt som at dette bryter med grunnleggende menneskerettigheter. Norge har ratifisert en konvensjon i UNESCO, der det i artikkel 5, punkt 1b, står følgende. Ja, skal vi ta hele den da? Ja, det er veldig fort gjort. Ingen personer eller gruppe av personer skal tvinges til å motta religiøs opplæring som ikke er i samsvar med deres overbevisning. Ok, Erling Pettersen, du er lederen for det utvalget som har skrevet den rapporten. Tvang til kristendom, det var jo ikke akkurat det vi hadde ventet i 1995. Nei, og det er så misforstått som det går an. La meg først si det at Gudmund Hernes har sikkert ikke noen ting imot å bli fremstilt som keiser. Men jeg tror han har sterke innvendinger mot den nye historieskrivingen som nå Lars Gunnar Lingås ligger opp til. Det sies i klartekst, nesten på hver side i denne meldingen, at alle norske barn, enten de kommer fra humanetiske hjem, eller muslimske hjem, eller fra hjem der foreldrene er medlemmer i den norske kirke, de skal kjenne til norsk tro og tradisjon. Det skal være på linje med språk, med historie, med geografi. Vi snakker om et skolefag der det overhovedet ikke er noen tvang til tro, og det må i hvert fall i første omgang sies tilbake til Humanetisk Forbund i klartekst, at dette faget som vi nå har kommet frem til, det egner seg fryktelig dårlig til livssynskamp. Og det er jo det, som ligger i... Ja, men det har jo fjernet det som var humanetikernes flaggsak, nemlig
alternative livssynsfaget? Nei, det er også en grov fortegning av det som har skjedd. Det vi har gjort, det at to fagtradisjoner smelter sammen. Og vi synes at vi har klart å smelte sammen disse to tradisjonene, altså livssynsfagstradisjonen og kristendomsfagstradisjonen, til et spennende fag. Mm. Og vi har, jeg må også si det, at vi har i utvalget da hatt med representanter som absolutt har, synes jeg da, har representert humanetisk forbundslinje på en god måte, og har gjort det til et spennende møteplass. Mm. Ja, nei, men altså, poenget er at hvis jeg nå skulle imøtegå denne påstanden om at jeg driver grov fortegning av utvalgets arbeid, så må jeg nesten begynne å lese høyt fra utvalgets arbeid. Men det må du gjerne gjøre, for det er så godt skrevet. Ja, det egner seg til. Jo, men altså, poenget mitt er at det står rent faktisk her, øverst side 8. Det utvidede kristendomsfaget skal ha sin basis i den evangelisk-lutherske læren. Og det står flere steder utover her. Og det jeg først og fremst savner, kjære utvalgsleder, det er følgende. Humanetikk og ikke-religiøse livssyn er ikke nevnt med en eneste linje før du kommer til 10. klasse. Og for ikke-religiøse foreldre så tror jeg det er en ren fornærmelse. Ja, tror du det at det blir bare opplæring i kristendom? Er det det du påstår? Altså, nå må jeg få lov til å også si at humanetikere... Men har du vond vilje når han sier at dette her ikke er... Svare på spørsmålet ditt. Ja? Altså, humanetikere har ingenting imot at deres barn får lære masse om kristendom. Mm. De skal få lære at kristne mener at Gud skapte verden. Men de skal ikke lære at Gud skapte verden. Og det er det dette legger opp til. Mm. Ok, vi vil gjerne trekke inn litt flere her. For Jon Lilletun, du er leder i den komiteen i Stortinget som skal behandle dette her. Og hva synes du? Er det et bra forslag som er kommet her? Jeg synes utvalget har gjort et veldig godt arbeid. De har klart å smelte sammen, som Pettersen sier, to tradisjoner. Og det er jo ikke Humanetisk Forbund som kjemper gjennom livssynsfaget i sin tid. Det var gamle Kjell Bondevik, det som statsråd for KrF. Ja, men vent nå. Ja, men hvis det var så bra, så ville vi behandle det. Nei, men så viser det seg at dette her, at en skille, det er mange problemer med det. Så her har en på en måte klart å ta vare på respekten for de annerledes tenkende, og samtidig feste det til den evangelisk-lutherske lære. Og det er jo fordi at det er den overveiende synet som er i Norge. Så det er ikke keiseren uten klær. KrF hadde aldri gått inn for noe uten klær. Det er helt enkelt. Jon Lilletun, jeg må spørre, for det er et ord her som er vanskelig, og det blir sikkert nevnt i løpet av denne debatten, og det er konfesjonsforankring, altså... Konfesjon, confession, har ikke det med tru å gjøre? Jo da. Og bekjennelse, har ikke det? Jo, men... At denne kristendommen skal bygge på en bekjennelse til den evangelisk-lutherske lære. Altså, den er ganske låst på en måte til akkurat det. Er du enig i det? Det er ikke det som det menes her, tror jeg. Det som det menes, det er at når en skal undervise i kristendom, så er det jo naturlig å ta utgangspunkt i det som da 90-95% av det norske folk faktisk er medlem av. Og det er jo for forståelse for vår egen historietradisjon. Og så er det en ting til som er gjort her som jeg synes er spennende når jeg lager et nytt fag. Her har de altså tørt å si at i stedet for at den utvatningen vi har sett av kristendomsfaget, der den på en måte har gjort kardemomme byes lov, du skal ikke plage andre, du skal være god og snill, men for øvrig kan du gjøre som du vil, det har på en måte vært sosialetikkens minste felles munteplum. Her faktisk setter de bibelhistoria, den spennende historia som har fengslet med ungdom etter barn etter barn, og som Svein Tindberg i disse dager står og deklamere hver kveld på det norske teateret, og det er tusenvis av mennesker som ønsker å komme inn, du måtte ha leid et ekstra teater for å gjøre det. Det sier noe om sprengkraften i det her bibelhistoria, og i det Guds ord, og det er en del av dette her. Så derfor er det klart, faget, det skjønner godt, Ligo, faget er farlig for han. Ok, men da vil jeg, jo, men, ja, nei, nå, du kan jo ha det snakket lenger, du sier faget er farlig, men da er du inne på en interessant ting som også blir, trekt frem her. Er det forkynning? Jo, men vent litt nå. Er det, jeg vil gjerne at andre skal svare på det, i og med at han sier at faget er farlig, Lingås. Ja, er det at, jeg forstår at Jon Lilletun er veldig fornøyd. Men du må forstå at jeg ikke er fornøyd. Og poenget er at du skal ikke sitte der og definere hva som er mitt livssyn, og at jeg har grunn til å være fornøyd med dette opplegget her. Det er jo regnspikket formynderi. Det er ikke ukjent for Kristelig Folkeparti fra før, men allikevel. Det er viktig. Nei, jeg kan svare det.
Nei, jeg enig i det. Jeg skal ikke definere... Du sa en ting vi skal forkynning. Det skal vi altså ikke. Dette her et skolefag der folk gjennom lærerskole, lærerutdanning skal lære å formidle dette her faget. Vi ikke snakker om forkynning. Og det som flott her jo at her får du da inn de andre religionene i dette her faget, så kan de også få kunnskap om de. Og det klart at... Forresten du, Mosse Jørgensen sa noe klokt. Nå fornærmer jeg kanskje lenge oss, men hun sa at... Hun er jo ikke noe særlig KrF-er da. At Human-Etisk Forbund sa, og de verdiene har ikke mye å stille opp med i forhold til kristendom og kristendomsundervisningen, og den delen inn i norsk skole, det blir fattigslige greier. Det synes jeg Mosse Jørgensen snakker okay. Da vil jeg gjerne komme inn med en liten kommentar her, fordi at det er klart at hele det norske folk sitter nå og tenker at nå får vi et fag som skal tvinge folk til å tro det samme. Hele denne innstillingen som vi har laget, og læreplanen som er utarbeidet, sier det motsatte. Dette er ikke et fag som skal få folk til å mene det samme, men det er et fag som skal gi alle norske barn den samme kunnskapsbase. Det skal gi innføring i kristentro og tradisjon, men det skal også gi en innføring i den klassiske humanismen og i fremmede religioner, sånn at når en vokser til, så skal en kunne møtes, akkurat som vi møtes her, til en dialog der temperaturen ikke stiger, men der vi står for det som vi tror på, og der vi kan uttrykke det på basis av kunnskap. Det står i klartekst, det skal ikke være forkynnelse. Vi har tatt opp under et punkt, nettopp med det med konfesjonalitet, og det står at stillingtagen til sannhetsspørsmålet i religion hører ikke hjemme i klasserommet, men i kirken. Dette er ikke kirkens fag. Dette er skolens fag. Greit, nå vil jeg trekke inn, vi har en prest her som kjenner og godt til andre religioner, ikke minst islam. Lærvik. Jeg sitter i den nasjonale dialoggruppa for kirka og islamsk råd. Er dette et godt forslag, det vi har fått på bordet her? Jeg er veldig delt i mine holdninger til det. For et år siden så leverte denne nasjonale dialoggruppa et forslag til Hernes som går i en litt annen retning. Det vi understreker er at hvis vi skal få en ny religionsundervisning i skolen, så må en både sørge for at alle de ulike elevgruppene får styrka sin særegne identitet, det være seg kristen, muslimsk eller humanetisk, eller hva det nå måtte være. En må både syte for det, og så i tillegg så kan en utvikle en fellesundervisning. Fordi en fellesundervisning som tar sikte på dialog forutsetter at alle parter får de samme mulighetene for å få bekreftet sin egen identitet. Men dette forslaget betyr nemlig at livssynsundervisning skal bort, islamkunnskap skal bort. Ja, islamkunnskap har vi jo ikke. Det vi foreslo var at en i tillegg til kristendoms- og livssynsfaget skulle få et islamkunnskapsfag, og så på toppen av det skulle en bygge en ny form for fellesundervisning. Men konklusjonen din da, hva er den? Det som jeg først og fremst er opprørt over, det er at de mest profilerte minoritetsgruppene i Norge har blitt holdt utenfor denne prosessen helt frem til nå. Nei, det er ikke riktig. Og det gjelder særlig muslimene som overhovedet ikke har blitt trekt inn i dette arbeidet. Og de føler nok med rette at deres interesse ikke er tatt godt nok vare på utgangspunktet. Men det som jeg vil si til muslimene er at de ser muligheter i dette forslaget for at de likevel kan få sitt. Hvorfor er du så opptatt av muslimene? Burde ikke du være opptatt av å glede deg over at nå er det kristendommen jo, som er... Jo, men jeg tror det er et djupt kristent anliggende å forsvare minoritetene sine interesser. Det er stor fare nå at vi som kirke lar oss beruse av denne nye positive interessen for kirka og kristendommen, som er veldig bra, ja, som kan få oss til å glemme minoritetene. Har du glemt minoritetene, Erling Pettersen? Nei, altså hvis... Men altså, la meg bare si at jeg vil jo si til Erling og den andre fagplangruppe, og at det er åpninger. Det er muligheter for lokalt tilvalg av stoff. Det er ikke bedre svar. Der muslimene står sterkt, så er det mulighet faktisk for å fylle 50% av undervisningen på småskoletrinnet på en slik måte at for eksempel muslimene får det som de trenger. Og det er avgjørende nå om det kan tolkes på den måten som jeg nå ser. Erling Pettersen. Det er bra at du peker på de positive mulighetene som ligger i det. Akkurat at vi skal på lokalt tilvalg, men jeg har lyst til å gripe litt fatt i det som du sier om at vi ikke har tatt hverken muslimer eller humanetikere på med i denne prosessen. Det er faktisk feil. Vi hadde et møte med Islamsk Råd som ga oss veldig mye positiv tilbakemelding, og vi hadde et møte med Human-Etisk Forbund, offisielle møter i utvalget, og dessuten har vi i gruppen vår hatt en rektor her fra Bjølsen skole i Oslo som lever med dette inn på livet hver eneste dag.
Vi har hatt med Inge Eidsvåg, som også har profilert seg veldig sterkt. Så vi mener at vi har i veldig sterk grad tatt dette inn og lyttet underveis. Og jeg vil også peke på at... Men det er jo tydelig, ja, ok, Erling Pettersen, at du har hatt deg med, men gruppene som representerer disse er ikke enige. Nå vil jeg høre Lena Larsen som norsk muslim. Du har sagt at muslimer kan føle seg diskriminerte på grunn av dette nye faget, stemmer det? Ja, det er det flere grunner til. For det første så vil jeg først uttrykke at det er mye positivt i denne rapporten. Det er mange gode tanker, men jeg vil kritisere de som har nedsatt det utvalget, fordi det å si at vi er blitt tatt med i dette arbeidet, det er tull. For hvis du skal være blitt tatt med i en prosess, så skal du sitte i utvalget på møte etter møte og ha dialog med de som skal utarbeide rapporten. Da blir du tatt med i en prosess. Det å ha ett enkelt møte, det er ingenting i forhold til det å være en del av en prosess. Det vet jeg som har vært en del av en dialogprosess, den som foregikk på Nansen-skolen over 2 år. Men har muslimske barn problemer med dette nye faget? Kan de delta i et kristendomsfag? Altså det som er dilemma her for muslimene, uten at vi da har kommet så langt som ned til barna enda, det er dette da navnet på faget, utvidet kristendomsfag. Alle muslimer tror nå, ganske sikkert rundt om i Norges land, at nå skal det bli mer kristendom, og nå skal det undervises ved tvang. Det er den generelle reaksjonen blant muslimene. Den andre reaksjonen, det går på dette med konfesjonell forankring. Jeg fikk det definert for meg i går at det hadde kun noe med at man underviste i den lærevarianten som eksisterer her i Norge, og da konfesjonell forankring har tilhørighet, eller en geografisk tilhørighet. Men hvis du ser på fagplan, hva det medfører, denne fortelletradisjon og denne fromhetsopplæringen, det er jo nettopp slik vi holder på når vi ville lære våre barn, nemlig troen og kunnskapen om islam, for å ha et godt utgangspunkt på praksis. Ja, mener du at dette er en fordekt form for forkynning, er det det du mener? Det jeg mener, det er ikke at det er fordekt form for forkynning. Det jeg mener, man kan ikke få i både pose og sekk, man kan ikke både ha teologisk forankring og la andre fag ha en ikke-teologisk forankring. Men du er bekymret for at muslimske barn kan bli påvirket her til den kristne tro, ikke sant? Problemet er når man er et barn, og så går man på skolen, og så får man høre at Gud er tre, og så kommer man hjem til sin muslimske foreldre og sier at nå har jeg lært at både Jesus er Gud, og den hellige ånd er Gud. Så sånn er det. Fordi når man er et lite barn, så tror man på det frøken sier. Siri Frosteri, ser du at dette her er problematisk? Nei, jeg synes dette problemet overdimensioneres i forhold til den utvalgsinnstillingen som er levert. Hvorfor det? Vi får huske på at vi lever i et norsk samfunn, og samtidig er det viktig å sørge for å skaffe også en felles basis når det gjelder kunnskap om at det norske samfunnet er bygget på den kristne tro, at også andre med annen trosbakgrunn får kjennskap til det. Og her foreslår jo utvalget at når det gjelder den trosforankrete delen av faget, Som jeg setter som en forutsetning for dette nye utvidete faget, at den ikke skal svekkes. Her kan barn av andre trossamfunn få fritak. Så jeg synes at de har klart å ivaretas. Nå skal de barn fra andre trossamfunn ikke være med. Skal de ikke være med i undervisningen hele tatt? Foreldrene skal ha den sikkerheten for at det skal skje på hjemmets premisser, også det som foregår av kristendomsopplæringen, men det er viktig at også disse barna får kunnskap om kristendommen, på samme måten som jeg tror det er veldig verdifullt i vårt samfunn, at norske skolebarn som tilhører statskirken, får bedre kunnskap om andre trossamfunn. Ja. Men alt dette her, det er pene og vakre ord. Men hva er det faktisk som er realiteten? Det som er realiteten, det er at kristendommen, sånn som den blir presentert, så har den fått en... Altså, jeg må jo gratulere de som sitter i fagutvalget med et solid pedagogisk utvikling av kristendomsfaget. Men når du ser... hvis du ser på småskoletrinnet, så ser du da at det skal være en solid kunnskap om mytene, solid bibelkunnskap, og så videre, og så videre. Hva er det du ser når du kommer til da kjennskap til andre religioner? Hva mener du med mytene? Da alle beretningene som da er i Gamle Testamentet og Nye Testamentet. Altså den Bibelen, altså. Ja. Og hva er det som karakteriserer da kjennskap til andre religioner? Jo, da skal man ha kontakt med lokalsamfunnet, og så skal det komme representanter fra dem og fortelle hvordan de lever. Hvis jeg ikke kjenner kristendommen, skal jeg da få besøk av en kristen som forteller hvordan han lever, og da skal jeg vite noe om kristendommen. Altså, to nøkkelord i denne rapporten, det er identitet og dialog, og det kan ikke være en dialog
uten at man på samme nivå. Skal være likestilt. Ok, kanskje flere som ber om ord her. Vi skal være likestilt. Kanskje, vil du svare på det stedet først? Ja, jeg synes jo at nå får man huske på at vi lever i det norske samfunn, hvor kristendommen har gjennomsyret hele vår utvikling og vår kultur. Og det klart at skal vi utvikle identitet, fremelske verdinormer hos elevene, utvikle deres holdninger, så det jo viktig også for norske skolebarn som tilhører da statskirken, at de gjennom skolen får en opplæring i tråd med det. Og for de andre barna så tror jeg jo den delen av faget jo veldig nøye beskrevet. Hvorfor kunne ikke vi hatt den ordningen vi hadde da? La oss si at muslimske barn får muslimkunnskap, barna til humanetikerne for livssyn. Hvorfor kunne ikke vi ha det sånn som vi hadde? Utvalget har klart å lage et nytt utvidet fag som faktisk et savn i skolen i dag. Ja, fordi man har ikke noen felles møteplass i skolen i dag, hvor barna kan få lov til å ta opp både etiske spørsmål, her trekkes inn filosofi, det å skape også noe felles utover det som den direkte trosforankringen. Det savnes i skolen, og det nødvendig som en motvekt mot både mobb og voldstendelser. Lingos, det sier vi for oss stærlig. Nå det faktisk sånn at ikke-religiøse barn, altså barn av ikke-religiøse foreldre, de kommer ikke til sitt eget livssyn før i 10. klasse de på dette opplegget her. Og det som skal det kunne vise oss om islam i tidligere trinn. Vi har med oss islam, ja, det er det som er poenget at andre religioner undervises de. Ja, okay. Men ikke religioner, de totalt utelatt. Har du glemt Taran Rasmussen, du har jo skrevet har ikke skrevet opplegget her. Jeg har vært leder for selve fagplangruppen, og orientering i ikke kristne eller ikke religiøse livssyn begynner jo på mellomtrinnet. Altså når du ser på etikkmålene på mellomtrinnet. Mellomtrinnet kaller vi hvor gamle de da? Mellomtrinnet vil si fra 5. til 7. klasse. Da snakker en om at det også går an å ikke være kristen eller... Og der skal elevene få en opplæring, ikke bare kristne, men også humanistiske normer og verdier, og få tenkning omkring det å velge, og tenkning omkring begrunnelse av valg, også på ikke-kristen basis. Det meningen innen det målet som handler om etikk. Ja, la oss håpe at det utvikler seg sånn da, men poenget mitt i hvert fall at sånn som opplegget her nå så følger det som står i denne utredningen, nemlig at dette kristendomsfaget må forankres i evangelisk, luthersk tro og virkelighetsforståelse. Og når vi kommer til småbarnstrinnet, så kommer følgende uttalelser, ikke sant? Et behov for religiøs og etisk veiledning, hjelp til å leve og velge, til å forme en personlig identitet. Dette innebærer god kjennskap til og en bevissthet i forhold til etiske normer og den kulturelle og religiøse tradisjonen de selv født inn i eller har flyttet inn i. Hvor humanetikken i dette? Ok, la oss få kort på... skal du eller Pettersen svare på det? Nå har jeg snakket så mye at nå skal Tarald også få ordet der, så tar jeg det etterpå. Altså, ok, svar på det da. Hvor blitt av humanetikken i dette? Altså, jeg har lyst til å be Lingås tross alt se... Dette kalles et utvidet kristendomsfag. Et viktig del av utvidelsen går på at etikken som del av dette faget bygd sterkt ut. Helt fra småskolen og opp til og med mellomtrinnet. Det markert veldig tydelig i fagplanen. En annen del av utvidelsen går på at vi for første gang i norsk skolehistorie har tatt inn filosofi som del av kristendomsfaget. Og filosofi da knyttet til etikk, til normer og verdier, og som et ganske tungt lærestoff. Og dette igjen så, særlig på ungdomstrinnet, utvidet videre med det som innenfor livssynsfaget har vært sentrale emner fra før, altså orientering i marxisme og eksistensialisme. Ja, spørsmål da, nå må jeg spørre, for dette høres jo ut som veldig masse, jeg skal ikke bruke ordet grøt eller lapskaus, men hvorfor heter det kristendomsfaget når det skal være så mange ting som dette? Hvorfor kunne det ikke hete livssyn? Hvorfor har det dette navnet på det? Hvorfor er det så viktig? Jeg vet ikke hvem som svarer. Altså, navnet foreløpig ikke bestemt på dette faget. Ok, så det ikke sikkert det blir kristendom? Navnet foreløpig. Er det viktig at det har et eller annet med kristendom i seg, Jon Lilletun? Ja, det er det som er basisen av historien, så det er helt forutsetning at det har kristendom som basis. Men faget skal jo inneholde absolutt alt mellom himmel og jord. Ja, men vi har en basis i kristendom. Og så skal det ta opp alle de andre tingene, og det er klart at det er viktig, vi er et flerkulturelt samfunn, men jeg veldig sjokkert over Lena Larsen, som går til det her frontalangrepet på et fag som på en måte prøver faktisk å ta på alvor respekten for menneskeverdet og dialogen. Når jeg har snakket med muslimer, får jeg lov å si det, Nils Gunnar Lie. Jeg tror for veldig mange muslimer som helt uenige med deg i dette, som sier at det er bra at kristendomsfaget blir tydeligere, og vi vil mye heller ha et tydelig kristendomsfag
enn et utvattnet livssynsfag som ikke vi vet det for noe. Da må jeg få lov til å svare deg. Ja, fordi jeg er en av de få muslimene som går inn for at vi skal ha en felles arena. Men en felles arena, den krever at man har respekt for hverandre. Og det vi ser i praktisk utslag i blant annet den fagplan, jeg mener, hadde islamfaget, hadde alle de andre religionene vært utarbeidet et like solid pedagogisk opplegg som kristendomsfaget, ja, da hadde vi kanskje... Men Lena Larsen, mener du at Norge, der 95% av barna går, vil ha kristendom, at de skal ha like mye opplæring i islam? Mener du det, at norske kristne barna skal ha, at disse religionene skal helt likestilles? Det blir ikke likestilt. Nei, men er det det ditt ønske? Nei, altså det er logisk at siden vi bor i en kristen kulturkrets, så skal det være hovedvekt på kristendom. Altså, dette her, det er ren logikk. Okay. Og det, sånn ville det vært i et muslimsland, da hadde du hatt mer islam i forhold til okay. Nei, men jeg ville bare vite om du mente at det skulle helt likestilles, men det er ikke det du forlanger, men du forlanger mer. At man blir tatt på alvor. Det er noe mer. Altså, det er faktisk sånn at her får kristne elever en fin anledning til å få sin identitet dannet ut fra sin kultur og sine foreldres tilhørighet og så videre. Men islamske barn og ikke-religiøse barn, for eksempel humanetikere, de får ikke den samme anledning til å danne sin identitet før de går i dialogen. De skal spille på de kristnes banehalvdel, og det bærer dette... Men du må vel reklamere at en del av dette kan vel foreldre gjøre i andre sammenhenger, ikke sant? Ja, selvsagt kan dette overlates til privatsfæren, ja. Og okay. Det er vel det de Ellen Kristine Kristiansen. Men der er det altså viktig for meg å få understreket at vi humanetikere har ikke den samme rett som trosamfunnene til å drive privatundervisning. Så vi blir diskriminert. Altså for det første så tror jeg at det blir veldig provoserende når Jon Lilletun slår fast at det skal hete kristendomsfag, for jeg tror det er en av de symbolene ved utvalgets innstilling som kanskje gjør at du får en sånn symboldebatt. Jeg tror det er viktig med identitet i forhold til tro. Men jeg tror veldig mye av den identiteten må skapes hjemme hos foreldre. Hos foreldre som enten er kristne eller muslimer eller humanetikere. Og jeg har jo tidligere foreslått på Stortinget et konfesjonsfritt fag. Altså et fag som... Ikke bundet opp til en bestemt religion. Nei, altså hvor man på en måte har et verdifag, hvor man tar opp alle de verdiene som er felles for de aller fleste trossamfunn. For eksempel at du ikke skal drepe og ikke lyve og så videre, som alle stort sett er enige i, og legge vekt på det. Og det er dessverre nedstemt i Stortinget. Det var dessverre veldig få som støttet det. Og jeg tror nok vi må innse at den debatten, den er nok tapt for en stund. Og da er jeg av den oppfatningen at vi bør gå inn i utvalgets arbeid og prøve å få det beste ut av det som ligger her. Hva synes du da? Er det bra eller? Jeg synes en del av det er bra. Jeg synes det er veldig bra at man får inn filosofihistorie. Jeg synes det er veldig bra at man tar inn mer morallære. Jeg synes det burde begynt mye tidligere enn ungdomsskolen. Jeg synes også det med humanetikk bør tas inn mye før. Men jeg synes også, og det har jeg ment hele tiden, at å ha en grunnleggende kunnskap om en del om kristendom og bibelhistorie, det er vesentlig for å skjønne en del av norsk samfunnsutvikling, norsk litteratur og norsk historie. Og det er det viktig at alle unger får. Så jeg er litt opptatt av hva blir denne konfesjonsforankringen? Blir det et utgangspunkt som sier at vi er i et samfunn som for det meste baserer seg på en evangelisk-luthersk religion, og derfor så blir den kristendommen vi lærer barna om eksisterer, den blir basert på dette. Men vi skal, altså, jeg synes det er veldig viktig, som Humanetisk Forbund er inne på, at dette faget skal fortelle at kristne mener at Gud skapte verden, og ikke at Gud skapte verden som en sannhet. Oddbjørn Evenshaug, er du bekymret for at kristendomsfaget blir utvattnet i det vi hører her? Ikke hvis en realiserer denne undervisningen slik som utvalget nå foreslår det. Men det er klart, det kan bli en utvanning hvor det ikke blir noe som helst. Hva mener du at kristendomsfaget bør... Det som er veldig viktig, og som jeg synes dette utvalget har et veldig godt grep på, det er at de tenker praktisk, konkret og realistisk ut fra norsk virkelighet. Og når jeg hører på denne debatten, så har jeg en følelse av at man glemmer det faktum som dog er nevnt av et par her. At vi lever altså i et land som har en tusenårig tradisjon, som er religiøs og kulturell tradisjon, som er knyttet til kristentro. Dette er realiteten i Norge, og det må man ikke snakke seg bort ifra. Og derfor synes jeg det er veldig positivt at dette utvalget nå forankrer religionsundervisningen i skolen i denne virkeligheten, og så åpner for dialogen med andre livssyn, enten det er muslimer, humanetikere eller hva det måtte være.
Vi må dog ikke glemme at et stort flertall av barna i dette landet her, de hører til i den norske kirke. Og la meg også føye til denne debatten om hva den skal hete og alt dette her. Det er jo en fullstendig avsporing. Ja, men det er uvesentlig for deg, for, du, for deg er det jo, blir det sannsynligvis kristendomsnavnet, ikke sant? Synes du ikke at det er viktig? Nå synes jeg det er naturlig, men det er jo innholdet i dette her som er det vesentlige. Det er, jo, men det er ikke det som Fane sagt av kristendomsfaget, religion. Det viktigste er at vi får en undervisning i vår som er knyttet til vår virkelighet i Norge. Okay. Og vi lever dog ikke et muslimsk land, og vi lever heller ikke et land som primært er preget av humanetikken, men dog av humanisme. Ja, men jeg har lyst til å slå et slag for humanetikken. Nå er det så mange her. Erling, formannen har slå et slag for humanetikken. Ja, fordi at det er klart, for humanismen har jeg lyst til å slå et slag. Og det tror jeg er litt viktig med begrepsopprydning, og der tror jeg at alle som leser denne innstillingen nøye vil se at her har vi gjort et ganske fornuftig stykke arbeid på det punktet. For det når vi snakker om kristendom og humanisme i samfunnet i dag, ja, sjølros hører til det bergenske lynnet, så det er jeg ikke den minste flau på. Men når vi snakker om humanisme i samfunnsdebatten, så høres det ut som en oppfinnelse som en interesseorganisasjon kom inn med i det norske samfunnet da Humanitisk Forbund ble stiftet. Humanismen som tradisjon har levd lenge, og vi snakker om kristendom og humanisme som en sammenflettet tradisjon, som har levd i historien, også i det norske samfunn. Og vi ønsker å trekke frem også de positive verdiene i den klassiske humanisme, og sette det på dagsorden, og det andre. En snakker jo nå i denne debatten som om norske lærere ikke fantes. Jeg har den tiltroen til norsk skole, at de er så profesjonelle i sin, og at de vil i det, sin pedagogiske tilrettelegging vite og takle dette profesjonellt. Vent litt, vi skal ha inn flere her. Nå vil jeg først ha inn en ung mann her. Unge Venstre? Ja. Synes du det er behov for dette nye kristendomsfaget? Det som jeg synes er verdifullt i det som har kommet fram fra denne komiteen, det er behovet for et felles fag. Fordi jeg tror det er svært lite bra for unger at de skilles ifra hverandre. Men når man snakker på en måte om en ny kulturell virkelighet, og særlig de klart overbeviste kristne, for å si det, er veldig opptatt av at dette faget må legges veldig vekt ut fra den troen, så blir jeg skeptisk. Fordi at det er jo ikke slik at vi blir noe mindre kristne, vi som er kristne, av at vi faktisk aksepterer våre religiøse minoriteter like stor grad av frihet i undervisningen. Altså til å faktisk få fram de synene. Og jeg tror at hovedpoenget her burde være en mye, mye større grad av dialog. Altså sånn som Jo Benkow var opptatt av i sin siste bok, hvor han hele tiden prøver å komme til. Når du hører på utvalget, så er det jo toleranse og veldig romslig dette her. Nei, jeg synes jo når dette i tillegg på en måte kommer med tilleggskommentarer fra de som da skal kjempe dette gjennom i Stortinget, så blir jeg jo alvorlig skeptisk, fordi at da synes jeg jo at det ligger nesten en kristen intoleranse til grunn her. Og det synes jeg jo er nesten skremmende, og jeg kan ikke forstå noen ting annet enn at for både religiøse minoriteter og også for representanter fra Humanitisk Forbund her, at dette blir en provokasjon, slik som det nå ser ut. Men bare se på dette eksempelet som Jo Benkow trekker opp. Altså, alle våre generasjoner har blitt lært opp i en filosofi av at dessverre, etter mitt syn, kristendommen er bedre enn andre religioner. Altså, vi har i de fem store verdensreligioner, så har vi for eksempel som Jo Benkow påviser. Hva tror du andre religioner lærer opp da? Kan vi få ta det eksempelet? Jo, men den gyldne regel, altså den gyldne regel som alle liksom er kjent med i dette landet, dette er felles i alle religioner, og vi trenger en dialog mellom. Gjentatt, sier den gyldne regel, det at ja, du skal gjøre mot de neste som du vil at de neste skal gjøre mot deg, men ja, er det noen her som ikke vil slutte seg til et sånt prinsipp? Dette er jo det som bør ligge til grunn. Og dette vil jo også vært viktig hvis man ønsker å gå inn og faktisk gjøre noe konstruktivt og positivt, for eksempel i denne her skremmende situasjonen etter mitt syn som vi nå ser, med manglende forståelse mellom kulturer, som igjen frører til dessverre fremmedfrykt. Okay. Det er akkurat der vi har ønsket å gå inn, og det har jeg lyst til å gripe. Nei, jeg skal bare snakke ferdig. Provokasjonen i dette, både når det gjelder muslimer og når det gjelder humanitikere, må jo ligge, og den provokasjonen må jo ligge i det at vi sier at dette er et skolefag, det er barn, elever i norsk skole, skal ikke gjøres gjenstand, skal ikke bli offre for den type livssynskamp som vi som voksne sitter her i gode eksempler på nå. Ok, vi skal få inn en annen vinkel her, hvem har vi her? Andreas Hellalund, leder Hedningssamfunnet i Roland. Jeg synes det er fornærmelse, jeg synes det er helt forferdelig. Jeg sitter, vi er så vant til det før, sitter kristne når de laget et prosjekt som
som lyser av intoleranse og ensidig forkynning og indoktrinering av små barn. Og så er det typisk sitter her og presterer og legger det fram som at nå må vi ikke lage dette her til en kampsak og blande dette her inn med våre egne oppfatninger og sånne ting, som Pettersen prøvde seg på. Så du tror at dette er en styrking av kristendomsfaget? Det er jo helt klart. Gå gjennom fagplanen og se hva det egentlig er. Det er jo bønner, og det er du skal lese Bibelen. Det starter jo ikke med et eneste alternativ før i fjerde klasse, og da tar det gresk og romersk mytologi. Det er jo ingenting om humanisme, ingenting om ateisme. Hvor er religionskritikken? Hvor er alle verdiene kristendommen står for? Er jo mye eldre enn kristendommen. Hvor er det fra? Ja, Steri. Ja, jeg synes at det bedrives litt grann juksing her fra de hardeste kritikerne. Fordi forutsetningene utvalget har jobbet under har vært at den trosbaserte delen av kristendomsfaget, den skulle ikke svekkes. Og den har de da beholdt slik som de visste at de var pålagt. Men i tillegg til det, så har de klart å knytte til dette faget også andre emner og tema som kan være felles for alle elevene. Og jeg synes det er da litt urent å benytte nå dette nye utvidete faget hvor disse forutsetningene er lagt til å ta en ny kamp om hvorvidt man skal ha et kristendomsfag i skolen eller ikke. Det er litt juks, synes jeg. Hjelper man å reformutere noe som allerede er feil i utgangspunktet? Du gjør det ikke bedre for det. Et spørsmål er jo... Hurra Norge for filosofi inn i skolen i 1995! 95% La oss høre hva foreldrene ønsker da. Vi har en foreldrerepresentant her. Ja, foreldrene ønsker selvfølgelig forskjellige, fordi foreldre er forskjellige. Men det er slik at det er i Norge... Foreldrene som har hovedansvaret for sine barns oppdragelse og opplæring. Så det er vi som foreldre som må ta stilling til dette her. Hva syns vi om det? Og da er det klart at det vil komme fram et mangfoldig kor. Er det fornøyd med at det nå blir bare ett fag? Er det foreldrene er fornøyd med det? Personlig så er jeg foreløpig skeptisk. Og det er fordi at jeg i likhet med 99,5% av alle andre norske foreldre har hatt alt for lite tid til å sette meg inn i det. Foreløpig så har det vært en overskriftsdebatt. Men jeg er glad for en ting. Det er at vi utvider kristendomsfaget. For foreldreutvalget for grunnskolen har faktisk hatt en del henvendelser fra folk som har vært frustrert og stresset for at unga deres ikke fikk lov til å ha livssynsundervisning. Fordi at foreldrene var medlemmer av statskirken, og unga var derved ikke... kvalifisert for fritak for kristendom. Du har gjort en rettsak om det i Hardanger. Ja, det var jo, der var jo gutten selv stor nok til å foreta et valg. Men for de yngre unga så hender det faktisk at foreldre ønsker livssynsundervisning til tross for at de er medlem av statskirken. Og det behovet som disse foreldrene som da velger å tilhøre den norske kirke har, det ser jeg kan bli dekket opp av dette faget. Men så har vi grupper som står utenfor. Og selv om det bare er 5%, så... Personlig mener jeg nok at vi må ta konsekvensen av at vi lever i et flerkulturelt samfunn i mye større grad enn vi har gjort noen gang tidligere. Og at vi må respektere det, og at vi må respektere foreldres valg. Og der er jeg litt skeptisk foreløpig. Jeg har lyst til å si en liten ting i forhold til... Det er en gruppe vi ikke var inne om som er veldig viktig her. Det er bare tall som hele tiden går igjen her, og man snakker om 95% som medlemmer. Vi skal være klare over at det kun var 88% av barn som ble døpt i fjor. Så det kan... Nei, men det har noe med antall. Tallet som er medlem av statskirken går stadig ned, og det vil også si at skoleverket må ta hensyn til det og tenke på det når man utarbeider fagplanene. Vi har representant for lærerstudentene her. Hvordan ser det på dette forslaget? Jeg synes at det er noe som er litt glemt i debatten her, og det er at vi lever i et internasjonalt samfunn. Altså, vi kan ikke bare sitte her i Norge og tenke Norge. Vi må også tenke det at barna våre skal ut i en verden, de skal ha et forhold til en verden rundt seg. Og vi går helt klart inn for et felles verdifag. Du går imot dette forslaget til et utvidet kristendomsfag? Ja, vi vil ha et felles verdifag. Vi mener at det signalementet vi gir med å kalle det kristendomsfag, det i seg selv forteller at kristendommen skal få en veldig sentral plass. Ikke det naturlige som vi har hørt her, Jon Lilletun og alle sier, at i et land der kristendommen har en sånn viktig del av historien og samtidig at kristendommen... Det er helt klart at kristendommen har hatt en veldig sentral plass i Norge, og det skal han også ha i et sånt fag. Men vi skal kunne ta inn den flerkulturaliteten og de forskjellige religionene også inn i et sånt fag, for at vi kan få et felles utgangspunkt for de elevene. Det er klart at vi som lærerstudenter ser det som et problem når vi skal ut og undervise, at vi har masse problemer. Det er ikke bare de religiøse problemene, for å si det sånn, men det er også de sosiale problemene. Ifølge denne planen så vil du ikke kunne reservere, du er nødt til å ta kristendom som fag.
Ja, vi blir nødt til å ta det ifølge utvalget. Hvordan ser du på det? Og sånn, den sentrale plassen som kristendomsfaget har fått, så ser vi på det med bekymring. Det gjør det, at alle studenter skal bli tvinget til å ta utdanning i kristendomskunnskap og undervise i det. Ja. Og vi, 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 nå har du ja, men... Nå må du litt rett. Veldig kort, men jeg stemmer ikke det, Sterri, at du er veldig opptatt av at lærerne også tror på det de forteller. Jo, og jeg har, altså, testen min... Testspørsmålet på om virkelig utvalget ikke har tilslørt en uenighet her, når de fastslår at man fortsatt skal ha en trosforankret kristendomsundervisning som en kjerne i dette her. Testen på det blir, hvorfor ønsker de da å fjerne denne adgangen i grunnskoleloven til at lærere kan reservere seg mot å undervise i den biten av faget? Da blir jeg noe skeptisk og vil gjerne høre en god argumentasjon for hvorfor de mener at, at en lærer som er muslim eller humanisk ikke kan ta dette. Må lærerne være kristne? Nei, lærerne må ikke være kristne for å kunne undervise i dette faget, men de må ha en faglig, profesjonell holdning til det. Derfor er det også viktig at kunnskapen om dette faget fra lærerutdanningen styrkes. Vi må ha en kompetanseheving. Kristendomsfaget er et av de fagene som er dårligst dekket i utdanningssystemet vårt i dag. Vi må ha en styrking av kompetansen og livssynsdelen også, slik at en kan undervise med en faglig profesjonell holdning. Vi lar en lærer få ordet til slutt her. Er det villige til det? Ja, altså vi i Skolenes Landsforbund, vi ønsker oss et felles etisk livssynsfag, hvor folk med forskjellige livssyn og religioner møtes. Men det får du ikke ifølge dette forslaget her. Nei, og det må, det må være forankret i et etisk fundament, og ikke i en spesiell religion. Ikke i kristendommen. Både kristne elever, muslimske elever, ateistiske elever, alle trenger et etisk fundament i vår vanskelig verden med utvikling av rasisme. Takk skal du ha. Men det faget er det ikke det jeg har lagt opp til Erling Pettersen, er det? Vi har sagt. Nå må du være veldig kort. Jeg skal være kort. Vi har sagt at all etikk må forankres i et verdisyn. Og det har vi gjort helt konsekvent. Og vi ønsker nettopp å gi det norske samfunnet et fag som kan bli en møteplass for mennesker med ulike oppfatninger. Vi ønsker at når de kommer til 9. klasse, skal de være i stand til å føre en debatt som dette med trygg identitet og med mye kunnskap, ikke bare om egen tro, men også om andres tro. Takk. Jeg har tro på at dette skal lykkes. Fra Gunnar Linge. Altså, dette utvalget har gjort et veldig godt arbeid på å utvikle kristendomsfaget. Det som mangler nå er at vi også utvikler livssynsfaget. Da kan vi få 70% felles undervisning, og så kan vi få identitetsskaping på foreldrenes trosgrunnlag. Enten det, eller så får vi et felles verdifag, men da må det være konfesjonsfritt, for ellers så er det ikke felles. Takk. Skal det ha alle sammen som var med på sending nummer 100 i Holmgang, den er over. Vi minner om lønning direkte på torsdag klokka 8. Takk for i kveld.